Ja, det er en sånn heftig følelse, egentlig. Når jeg begynte i solistkoret, det tror jeg var i 2011 eller 2010. Så da var jeg 21-22 år gammel. Så ganske fersk student. Og ble på en måte hevet rett oppi det, rett og slett. Det føltes litt sånn. Så jeg hadde jo ikke kontroll, følte jeg. Men jeg bare smilte, og så gikk det seg til, rett og slett. En ting er den sånn gleden over å faktisk få lov til å drive med det man har sett for seg, ikke sant? Man har jo drømt om å leve av dette. Og så får man lov, og så kan man egentlig ikke spille reglene. Man vet jo ikke egentlig hvordan man skal leve av det, men så blir man på en måte likevel gitt ansvar og gitt på en måte tillit. Og det gir en på en måte en sånn fryktinngytende glede. Ja. Altså, min vei som sanger har på en måte blitt veldig til mens jeg har gått. Altså, jeg har aldri hatt en klar tanke om hva jeg skal drive med, rett og slett. Drømmen begynte vel kanskje for at jeg hadde en fascinasjon for å skrive låter, rett og slett på det nivået, både med rockeband og litt mer popbasert materiale. Men så, etter hvert når jeg tok flere sangtimer og på en måte oppdaga på en måte det klassiske aspektet med å synge, så har det på en måte blitt til en fascinasjon for det å bare lage lyd. At jeg trives med å lage lyd. Så det er jo på en måte det jeg gjør på en daglig basis når jeg øver selv. Øver med piano, enten jeg varmer opp eller øver på repertoar, så er det på en måte den gleden av å lage lyd, rett og slett, som er på en måte grunnmotivasjonen, rett og slett. Det er det jeg tenker at jeg driver med, egentlig. Min drøm er jo på en måte å kunne lage de lydene jeg vil. På en måte på Vi gjør jo mye forskjellig repertoar, som er på en måte i helt forskjellige skalaer. Vi gjør viser og folkemusikk, men også veldig mer moderne ting som pusher stemmen til det ytterste, på en måte, av hva man kan få til. Og da gjennom det da få lov til å utvikle stemmen og sånne ting. Det er jo det som er min drøm, å kunne på en måte ha en stemme som kan gjøre hva som helst. Ja. Ja, hva er den perfekte tonen? Altså bare helt sånn barnslig, på en måte, så opplever jeg at det er på en måte Hvis man finner den perfekte tonen, så kan man på en måte synge et helt liv.